skikkelig trist. Jeg prøver å få tak i Ellen, men hun svarer ikke! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre! Hun hater meg. Da send en melding eller? Ring hun eller et eller annet sånt. Ok, jeg skal prøve å ringe Ellen på nytt. Kan du pjuske meg på ryggen? Takk. Sendte du en melding? Nei, hun tar ut telefonen. Jeg kommer rett til voicemail! Skal jeg sende en melding? Hva skal jeg skrive nå? Skriv... Sorry, det var en dårlig prank. Ta hver sin ring meg opp igjen. Ah! Send en snap. Hvor er telefonen? The phone is gone! Jeg ligger det. Okay. Hva skal jeg skrive nå? Skriv... Skriv det samme du skrev på meldingen. Unnskyld, Ellen. Ring meg, please. Ser man at jeg er lei meg, eller? Se, nå har jeg sendt den. Den åpner den jo ikke som vanlig. Da er det jo på Facebook eller noe. Da ser jeg meg pålogget i delen. Ellen Åbol. Hun er på Nordic nå. Nå? Ja, sjekket inn for 5 minutter siden. Kan vi selv stikke dit? Please, ja. Vil du være med meg? Ja, faen. Det er bra nå. Ok!